Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min video. I dag tenkte vi skulle spille et minigame på Hypixel, der jeg spiller TNT Run. Det er litt sykt lenge siden jeg har spilt TNT Run, så vi får rett og slett bare se hvordan det går. Det er bare, jeg følte bare, ja, nå skal vi spille det. Skal vi se. Ok. Greit lag i starten, greit. Da får vi bare være ned på det andre lagret her da. Og rusle bortover. Og så bare ødelegge mest mulig for motstand da. Vi bare rusle her frem og tilbake. Er det mulig? Jeg tror det bare er en 4-5 layers her også. Nå må vi bli litt mer forsiktig. Ja. Det er en som er under oss allerede. Og det tror jeg faktisk er siste laget. Det er det. Så vi holder oss her vi nå. Han. Jeg kan forstå at vi prøver å komme opp et lag da med de to dobbelt boosterne mine. Dobbelt jumpene, ikke dobbelt boostere. Dobbelt jump. Fordi det går faktisk å komme seg opp igjen. Hvis man gjør det riktig. Oi, beklager deg, Håge. Jeg har sovet lenge da. Jeg kan vise dere hva klokka er nå, og si hvor... Brukte jeg en dobbelt jump på det, ja. Ok, skal vi prøve. Jeg bomma. Ok, det har vært et forsøk da, for moroskyld liksom. Da, hvis jeg kan snu, oi, sant, hvis jeg snur meg da. Klokka er nå 15:19, som dere kanskje så der. Kanskje, ja. Klokka er nå 15:19. Jeg stod opp for drøye halvtime siden, kanskje. Og innen det så har jeg redigert en CSGO-video som kom i går, og redigert CSGO-videoen, og begynte å recorde på denne her. Men vi, oi, det var litt langt tilbake, eller? Så vi får bare joine en ny igjen. Wow, lag. Skal vi se om det er en som det er litt mye folk i her. Kom igjen. Det var litt for mange, eller? Joiner vi B. Samme mappe, men vi joiner B. Det var 30 sekunder som starter, og det er nice, det er nice, det er nice. Det liker vi. Jeg må ha noe kaffemarke. Så ja. Skal vi se her. Jeg vet ikke hva jeg venter på nå. 10, 9, 8, 7, 6, 5. 4, 3, 2, 1, go! Ikke legg for mye nå. Legget. Oi, ha det bra. Det er stort sett bare starten som legger. Ellers så pleier det egentlig å gå ganske greit. Vi går helt ut på kanten her. Jeg trodde jeg fikk en til å falle ned. Det er like konsentrert som jeg var på CSGO i går jo. Jeg klarer det, jeg vet ikke helt hva jeg skal snakke om akkurat nå, for det er så konsentrert. Faen. Ok, ja. Vi har falt ned et lag, det er bedre enn i stad, og vi er sikkert ned på tredje allerede. Ok, vi må stoppe å løpe. Så vi ikke ødelegger all banen med en gang, hun vet. Så går vi bort sånn, så går vi bort sånn. Det er egentlig en bra taktikk, og så går vi bare sånn frem og tilbake sånn her da. For da bruker du mest mulig av banen. Banen, sier jeg det, Trine. Nei! Er det mulig? Ja. Er du selv? Type lobby. Ja, sure. I'm done, sure.
Dere hører kanskje på meg at jeg har litt slim i halsen nå. Men bear with me. Det går bra. Det var bossmiff. Da joiner vi den. Den bay igjen. Ja, ja. Jeg vet ikke helt hva jeg skal snakke om i dag. Jeg vet faktisk ikke helt hva jeg skal snakke om i dag. Jeg sitter bare og lager en haug med videoer nå. Jeg skal lage video for, altså i dag, torsdag. Den jeg laget, den sitter faktisk og renderer mens jeg recorder den her. Jeg skal lage til fredag, jeg skal lage til lørdag, jeg skal lage til søndag. Kanskje mandag, for det er bare, husk, det er bare høstferien, vinterferien jeg skal lage video hver dag. Og vi får se hva som skjer i neste uke igjen. Det kan hende jeg lager noen par videoer da, men da blir det til normalt at det kommer en video innimellom når jeg rett og slett har tid til det. Og nå starter vi. Ikke legg for mye, ikke legg for mye, ikke legg for mye, ikke legg for mye. Åh, bra. Ok. I survived the lag, now survived the falling dead. Don't know. Did it fit? Der skal vi få ut. Okay, nei, vi skal ikke få ut han. Åh, det var nesten det. Han øver seg litt på parkour da, men hva håper man liksom klarer og liksom... Og hva man ikke klarer. Han klarte faen meg å ta meg der. Jeg tror jeg er nede på siste alt. Nei, jeg er ett lag til. Helt opp her, så helt ned igjen. Jeg burde egentlig gå da. Oi. Litt for langt ut på kanten kanskje. Så over her, så over der. Hei hei. Så helt opp her igjen. Helt opp. Helt opp. Så helt ned igjen. Sånn. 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 Så løper vi helt opp igjen. Det er en fin måte å holde på sånn. Sånn. Og så løper vi bare sånn. Så gjør vi sånn igjen. Altså, jeg begynner å bli lite under oss her også. Så jeg tenkte kanskje vi... Hvor mange er det da? Det er... shit, jeg må ikke følge mitt her. Det er 9 players left. Ok, det er bedre enn det med to andre runder jeg har gjort, i hvert fall. Oi, nå begynner det å bli litt løp på her. Ok, da var det en som falt ned. Over dit kommer ikke jeg meg. Noe som egentlig er litt synd. Vi får prøve å komme oss over på en annen sted her. Ser du området jeg har tømt da, for å si sånn? Det er et greit område. Sånn, sånn. Nei, jeg var for sent! Nei! Nei! En grei sjetteplass da. Ja, jeg tenker vi avslutter videoen der. Tusen takk for at dere så på. Dere må legge ned en like, kommentere og abonnere om du likte videoen, og... Gjerne legge den til som favorite. Skal bare live. Vi gjør sammen. Så ja, dere må gjerne legge den til favorite og dele med deres venner. Og gjøre det dere vil med videoen. Gjerne se flere ganger. Så tusen takk for at du så på. Legg en like, kommentere og abonner. Så ses vi snart i en ny video.